Det er mer risikabelt å jobbe ombord i et fiskefartøy enn på en arbeidsplass med fast grunn under føttene. Årsaker til ulykker kan være at man sklir på glatt underlag, mister balansen på grunn av opprørt hav, klemskader eller blir truffet av fallende gjenstander. Risikovurdering er et viktig verktøy for å redusere muligheter for ulykker ombord. Når man gjennomgår arbeidsoperasjoner ombord på en systematisk måte, får man et bedre overblikk over operasjoner som kan være farlige. Når man har avdekket hvor problemområdene befinner seg, har man også en mulighet til å forebygge. Kan arbeidet utføres på en annen og sikrere måte? Kan det lages tekniske innretninger for å fjerne faremomenter eller redusere risikoen til et minimum? Skipper Ingmund Pedersen ombord i Helskjær foretok allerede før byggingen av båten en risikovurdering for at arbeidet ombord skulle bli så lettvint og sikkert som mulig. Det er når vi fikk båten, så rigget vi den til sånn som vi ville ha den. Og for sikkerheten, og sånn at mannskapet var sikkert når vi dro utstyret og garna, og når vi sette det. Og det faktisk fungerte godt. Men vi passet på til hver tid at vi, det er faremomenter som er der, at vi passet oss for deg. Og avpasset været og sånne ting da. Så vi har egentlig tenkt hele veien denne sikkerheten der da, for å jobbe litt og effektivt og ha det trygt. Det er viktig å spørre seg selv om hva som kan gjøres for at arbeidet på sjøen skal bli en mindre risikabel arbeidsplass. Det er egentlig veldig viktig da, for at hvis du glemmer den faktoren, så er det ganske, ser i ferd med at ulykka er ganske nært. Du hele tiden har det i bakhauget at vi må ta forbehold, og det må vi gjøre på fiske. For at det beveger seg alt som er her. Så det må vi ha. Det har vi gjort hele tiden. Det blir 11 år til høsten nå, til jul, før vi fikk båten. Så vi har vært heldige sånn sett. Vi har ikke haft noe ulike av betydning. Det er noe, jeg tror det er litt med sammenhengen at vi er litt opp, så at vi hele tiden vil passe på dem. Og slipper ned opp på at mannskapet følger med dem. Selv om de har hatt lite uhell ombord i Helskjær, så mener skipper Ingmund Pedersen at det er viktig å alltid ha fokus på sikkerheten. Du ser det er noe forbedringspotensial hele veien, så du ser ting som du kan tilrettelegge. Vi er utbedret, vi har prøvd å utbedre ting hele tiden. Vi har ikke gjort det som en sovepute at nå er det bra nok. Vi har hele tiden passet på å lette arbeidet og få ting sikkert. Og laga sånne perforerte rester, det er hvor hele arbeidsdekket som mannskapet står godt og sikkert. Og vi har nå holdt på hele tiden da, og prøvd å forbedre det. Jeg tror hovedfokuset er på at du er obs på faren når du jobber. Det er mye å si altså. Erfaringsoverføring er også viktig når det gjelder sikkerhet ombord. Nei, egentlig når det kommer nye folk ombord, så tek den gjengen som er her. Vi er faktisk på 11 år, så er vi 4 mann som har vært med hele tiden. Så det ligger litt i den grunnstammen der at mannskapet er opps på faren sin og viderefører det til de nye som kommer. Det er noe i første rekke i som er skipper og ansvaret ferdig. Vært alle felt tilbake på meg til slutt, at jeg jobber sikkert. Om det er noe mannskapet påpeker, så tar det til etterretning. Så det er en helhet mellom reder og mannskap. Da.